President, først vil jeg også få takke saksordfører for godt arbeid og ikke minst godt samarbeid. Og så vil jeg takke representanten Grande for at hun tar initiativ til en debatt om hvordan vi på en god og positiv måte skal greie å integrere nye religiøse grupper i det norske samfunnet. I dag er det spesielt de muslimske religiøse lederne, imamene, som har synliggjort et behov for å ta på alvor de store utfordringer som ligger i å få læremestrene til å ta et ansvar for at deres menighetsmedlemmer i sin utøvelse av religionen må forholde seg til vårt lands lover og regler. Jeg oppfatter Grandes intensjon som et oppriktig forsøk på å forebygge konflikter mellom de muslimske og de norske miljøene. Samtidig er det ment som en håndsrekning til de muslimske miljøene gjennom å få på plass en mulighet til å utdanne fremtidige ledere i menighetene, der det å utøve sin tro samtidig som en respekterer det norske samfunnet er en sentral del av utdannelsen. Vi ser at det er en utfordring å fange opp dette for ledere som har fått sin utdanning i et annet samfunn med helt andre verdier og kulturer. Høyre støtter tanken om gjennom dialog og samhandling med de muslimske miljøene å få på plass en gjensidig respekt for hverandres tro og kulturer, og ikke minst respekten for de lover og regler vi legger til grunn for det demokratiske samfunnet vi har bygget opp. Når Høyre likevel ikke velger å støtte Venstres forslag i dag, er det først og fremst på grunn av følgende 3 grunner. For det første, forslaget fremstår som et tiltak der Stortinget skal ta initiativ til en utdanning uten at de det gjelder ønsker en slik utdannelse. For Høyre vil det være helt avgjørende at en eventuell norsk eller nordisk imamutdanning blir etablert på bakgrunn av et ønske fra de muslimske miljøene selv og dialog med dem. Forslaget fra Venstre er med flere begrunnelser avvist, og vil dermed, selv om noen skulle velge studiet, ikke få den ønskede effekt i og med at de som tar utdannelsen, ikke vil få posisjoner i de muslimske menighetene. For det andre vises det til at Teologisk fakultet ønsker å starte et slikt studium. Ja, jeg har registrert at Teologisk fakultet har ønsket midler til å forberede et slikt studium, og hørt deres innsalg i høringsmøtet, men nettopp tilknytningen til Teologisk fakultet skaper jo en skepsis som jeg faktisk forstår. Tilliten til en imamutdanning vil for en muslim være umulig dersom den legges til dette miljøet. Det betyr at det per i dag ikke er noen henvendelse fra et relevant universitetsmiljø som ber Stortinget om hjelp til å starte et slikt studium, og jeg mener relevant i henhold til behovet for å skape en utdannelse som får tilslutning fra dem det gjelder. Dette leder oss over på det tredje og siste punktet for hvorfor Høyre ikke går inn for dette. Universitetene er gitt frihet til selv å velge de tilbud de vil gi studentene. Etter Høyres mening skal det derfor mye til før Stortinget skal ta slike initiativ. Med bakgrunn i de 2 begrunnelsene før har nevnt, kan vi i hvert fall ikke se at det skulle være grunnlag for et slikt initiativ her. Jeg håper denne debatten ikke stopper med dette, men at det engasjementet som vi er felles om i salen her i dag kan føre til en god og konstruktiv dialog med de muslimske miljøene om hvordan vi sammen kan arbeide med gjensidig respekt og forståelse, og behovet for at menighetene har religiøse ledere som legger vekt på dette. Muslimsk råd og felleskirkelig råd har ved tidligere anledninger vist at dialog kan føre til felles forståelse, og jeg oppfordrer disse parter til å ta et initiativ også i forhold til dette temaet. Dersom en slik dialog med ankerfeste i de muslimske menighetene resulterer i et ønske om en ny imamutdanning, vil Høyre se positivt på det, men jeg vil samtidig minne om ansvaret vi har for å ta hensyn til alle trossamfunn, og den utfordringen det kan gi oss dersom vi skal ta ansvar for igangsetting av utdanning av religiøse ledere til alle de trossamfunn som finnes i samfunnet vårt i dag. Kanskje er det et alternativ å videreutvikle det tilbudet universitetet allerede har etablert rettet mot religiøse ledere. En viktig utfordring ser ikke ut til å finne sin løsning gjennom denne saken i dag, men som sagt håper jeg at initiativet settes pris på og kan inspirere til å arbeide videre for gode løsninger.